Hei og velkommen. Nå skal jeg vise deg hvordan du reinstallerer MoveCount og MoveLink på din PC. Først så går du inn på starten din. Det er den knappen nederst til venstre, gjerne en runding eller en firkant. Klikker på den, så får du opp et søkefelt. Der skriver du av install. Og da kommer det opp en meny, sånn som denne. Så velger du avinstaller et program. Da får du opp en liste med alle programmene på PC-en din. Så kan du gjerne søke etter alfabetisk ved å klikke på denne knappen. Så scroller vi ned til vi kommer til Suunto. Og så velger vi den som heter MoveLink. Og her kan det hende at det ligger MoveLink og MoveLink 2. Hvis det i så fall ligger slik, så fjerner du MoveLink og så beholder du MoveLink 2. Eventuelt så fjerner du begge. Og du gjør det ved å klikke på den. Så følger du musepekeren opp til du kommer til avinstaller-knappen. Klikker på den. Så får du dette her, og så velger du fjern programmet fra datamaskinen, velger OK. Det kan hende at det tar litt tid, men der forsvant den. Og da er den borte, da er den avinstallert. Så lukker vi den. Så går vi på internett. Og så velger vi movescount.com. Her trenger du ikke å logge inn, du bare går på å koble til. Programmer som er kompatible med MoveScout. Klikker på den. Så scroller du ned. Og så velger du den som heter MoveLink. Klikker på den. Så står det installer MoveLink 1. Velg enhet. Og hvis du da har Ambit, så velger du Ambit. Har du Quest, så velger du Quest, og så videre. I mitt tilfelle så velger jeg Ambit. Da får jeg opp en fil som jeg kan laste ned, og da vil det stå last ned for Windows hvis jeg har PC, eller last ned for Mac hvis jeg har en Mac. Da velger jeg å klikke på den. Det som skjer da legges det en fil på PC-en min, den lastes opp. Og når den er ferdiglastet, så klikker jeg på den, og så velger jeg kjør. Da vil du få opp dette vinduet her, og da velger du installer. Og da kan det hende at din PC sin brandmur vil ønske å rejecte eller hindre at du kan laste ned dette, og da må du velge godta eller allow, kommer an på hvilket språk du har da. Når det er gjort, så er MoveCount installert, eller MoveLink er installert på PC-en din. Så kobler du, setter du i USB, ladekabelen i USB-porten på PC-en, og så kobler du klokka til PC-en. Da vil du se nederst til høyre hjørne at Suunto Ambit funnet. En rød M vil dukke opp. Og så velger du da å skrive inn din e-postadresse.
Husk da at du skriver inn samme e-postadresse som du da bruker i pulssystemet Igniter på treningssenteret ditt, hvis du har tilgang til det. Hvis ikke, så bruker du den e-posten som du har laget i MoveScout. Koble til. Og så vil den starte synkroniseringen. Og dette her, dette tar noen sekunder. Kan hende at det tar et minutt også, for den saks skyld. Det kommer an på hva slags data som ligger i klokka di. Da er den lastet opp, og da er MoveLink i bruken på din PC. Husk at hvis du laster opp ny brandmur, nytt virusprogram, så vil du mest sannsynlig være nødt til å aktivere MoveLink og godkjenne det som en programvare som ikke er skadelig for din PC.